Action nummer 2. Skrevet med beina. Oppe hendene. Inn med hendene. 1, 2, 3. Arna mot døra. Hele dagen har tenkt 1000 ganger fra døra. Så mange kledd i svart. Et dreper ansikt med matchende vært. En matchende vært. Der var det ikke jævla dag. Arne minner på en definitiv sang. Dere venter nok en dør. Så det klare. Er du sikker på det jeg dør? Er jeg sikker på jeg dør? Du har ikke en fastland, så hva med en gammel i helgen? Og ønsker for at du svarer kattarne. Snakker til de kattarne, vi vil være vekk. Nå vil tenke samlinger, jeg kan starte. Begge øya spretter ut med hjernen spretter ut av lyset. Begge øya spretter ut, og når jeg tenker annet, jeg ser ikke ut. Men da går det. Det er en stjerne som ble nektet å skinne. Og et lite vann på 4. Et lite vann på 4.